Halleluja. Det kraft i Blåð Jesusar, kraft til frelse. Amen. Det kraft til å brøyta ditt liv. Og dette blået, Jesu blå, det som jeg får at ta som en kvöld. Jeg har en bådskap i kvöld til dere om Jesu blå, tror jeg. Allvar samme bådskaper, men det er samtidig en gode bådskaper, det er en glede bådskaper. Jeg ønsker det er for å ta seg om dette, at Jesu blå, Blåð Jesusar, sånn Guds, reinsar fra allari synd. Reinsar fra allari synd. Og jeg halte til at vi får slå opp på 1. Johannes brev, kapittel 8, og vi får lese dette kjente verset her. Det kjente verset her. Mange av dere kunne sikkert sitere det, men jeg halte vi får begynne ved å lese det skriftstedet opp. Halleluja. Min bådskaper her i kveld er hettar at Jesu blå til reinsar til fra allari synd, og til brøyder til liv, til til møteker Jesus Kristus inn til hjertet. Amen. Halleluja. Det kjente verset her, 1. Johannes brev 8, det sier, men livet vid i ljøsenen, og så han i ljøsenen, så har vi samflag for vi annan, og Blåð Jesusar, sånner hansara, reinsar okkon fra allari synd. Halleluja. Til Blåð Jesusar, til reinsar fra synd. Til reinsar fra allari synd. Det er så at Blåð Jesusar øynens dekorativer okkara synder. Blåð Jesusar fjeller ikke øynens okkara synder. Nei, Blåð Jesusar reinsar okkon fra allari synd. Halleluja. Jeg snakker med en ungal mann, en affær som jeg arbeider sammen med, og han sier han er kjøpt seg en bil, en bruktan bil, og han var egentlig glad å finne bilen, men han sier til at 8 år at han er kjøpt denne bilen, da var han jøkken og rustavur, og han måtte faktisk kjøre bilen vekk, sier han. Det som er som er 8 bilen og åren, han har åpenbart bare måltiver denne rusten, så han sa ikke godt ut. Til Jesu blå, det er ikke øynens dekorativer okkara, man sier andaliga rust eller synder. Jesu blå teker bors synder okkara. Jesu blå reinsar okkon, det vaskar okkon fra synd. Det gjør okkon til nutj mennesker. Halleluja. Halleluja. Det er som folk som har en eller annen fyrstilling om Jesu blå, er at Jesu blå er et eller annet sle av filtre. Som folk tåsa øysene såløs, er at God ser okkon og gjøkno Jesu blå. Som folk har en fyrstillingen om er at God ser okkon og gjøkno Jesu blå, og han ser okkon som røyn, men innanfyre er vi framvis hos gamle skitten og syndarne, dolka i øratvis, kauråten, men det er ikke det som Bibelen sier. Bibelen sier til at Jesu blå reinsar fra allari synd. Amen. Jesu blå reinsar fra allari synd. Og det reinsar fra allari synd. Det reinsar ikke øynens fra nøkron synd, men Bibelen sier det reinsar fra allari synd. Så hver enn to som har kommet inn her i det, hver enn to støv hvor så lengt bortsett fra godet du har vært, hver jeg synder enn to har gjort, så har Bibelen en gåan bådskap til tøyen. Det er Jesu blå reinsar fra allari synd. Og det gjør til at du kan få en nødja byrjan her i livet. Det gjør til at du kan få en nødja start her i livet. Det gjør til at du kan få en nytt liv i Jesus. Halleluja. Jesu blå, ta Jesu blå kommer inn i ditt liv, ta Jesu blå slår fram etter til din liv, er rensa til ditt hjerte. Ta det, så som vi sier, det er før og efter. Det er et liv åren, og det er liv 18 år. Ta Jesus kommer inn i ditt liv. Ta Jesus brøyder ditt liv. Halleluja. La oss lukke for øyne til Hebreerbrevet, kapittel 9 og 20. Vi skal ikke få lese så eller nek, vi skal lese en 2 skriftstund, 2 vers her fra hver kapittel. I Hebreerbrevet, kapittel 9, leser vi vers 12, 13 og 14. Her stender, og han, Jesus, får ikke vi blå av bukken og kolven, men vi sin ekna blåe, øyna fyrir fri atlar inn i halsdommen, og vann er vi endurløysing. Så vi så satt som blå bukka og tarva, og øskan og kvujo, vi er slett øyne i øyrøyno, halgar til utvartes røynløyga. Hvor som mengan møyr skal du ikke blå Kristusar, hansara som vi er vi en anta, bær fram seg sjølvan, lydalesan for god, røynsa samviskotikkara, fra deion verskon til at tjena hinnom livande gode. Lær hon lykka færa til kapittel 20 øysene, til kapittel 20,
og lese her til første og 3 versene. Her stender at loven hever bær skugga hina kommande gåa, ikke sånn om myntarra. Tog kan hon aldri vi offre noen, og tar alt og i første år av nødjon bæra fram, gjør at det fullkommen som kommer fram i tøymon. Annars hadde de jo helt jo pært av båda fram. Jeg tog at henne i offrande ikke langer hadde haft synder av samviskene, til de øyne for vår rønsa. Men vi har sånn offren, vil hvert år mynt om synder. Vers 4 sier, det jo omøvelig at blå tarv og bukka kan taka bort synder. Hvis vi lukker lese vers 12 voisene, det stender at men han, Jesus, men han hever båret fram 8 offer for synder, og hever så gjerne vi alla sett seg vid høyre hånd Guds. Halleluja. Nå er det ikke at gjøre lekkbors ord i kveld vi har tåsa om offerskipanene under gamla svartmalene, i gamla testamentet. Jeg får ikke tåsa, jeg bruker noe tog på å tåsa om hvordan høyspressene år etter år får inn og offra og blå i bukken, tarven og kolven og så videre. Vi kunne sagt som så at hatt vi rører opp noe kjørtlig. Vi er jo jøder. Vi har omgang til gjørstaten. Nei, det har vi ikke. Men allikevel så viser hese skriftstøyene i okken nekka om Jesu blå. Hese skriftstøyene forteller okken nekka om Jesu blå. Hese skriftstøyene setter Jesu blå i kontrast til noen andre offer. Og det som Bibelen her forteller okken om hini-offerne, som var i Gamla testamentet, om blåi av bukken og tarven, til at dette blåi fra bukken og tarven kunne aldri taka bort okkara synder. Det kunne aldri rønse okkara samvisk og okkara gjørstå. Bibelen sier her, i kapitel 9, at blåi av bukken og tarven til halvgeie, til utvortes røgnløyga. Ikke innvortes, men til utvortes røgnløyga. Og kapitel 20 sier at hese offrene i Gamla testamentet, de anmynt og først år om synder. Men Bibelen sier at de kunne aldri gjøre okken fullkommen. De kunne aldri brøyde okkara liv. Så er det hese falskene i Gamla testamentet, ta i det høyde offra fire sina synder. Ta i det høyde bor fram etter blåi av bukken og tarven. De får av steaktor, avbrøyt. De får av steaktor framvegis vi en bevussthet av synd og i tåra hjärsta. Men Jesu blå, hetta blåi fra Jesusen. Og det dette blå fra Jesus i ikke som åtte annet blå. Dette blå fra Jesus i ikke som okkara blå, eller som blå fra mennesken. Blå Jesus er høylagt blå. Bibelen sier det Guds blå. Apostelsøen kapitel 20, vers 28 sier at God vann seg samkomna vi synon ekna blå. Halleluja. Det Guds blå. Og dette blå her er ikke øyne som sier, det er ikke øyne fjæler og tivesynder. Det dekker ikke øyne tivesynder. Nei, det er ikke burssynder, det er rønt seg fra synd. Halleluja. Så at Bibelen sier her til at Jesus, han offrer seg øynafer. Han bär fram 8 offer for synder. Ikke først år. Men han bär seg selv fram øynaferna som et offer for synd. Og heretter setter han seg ved høyre Guds. Offer Jesusar, blå Jesusar var et fullkomlig offer. Det var et fullkomlig offer for akkurat synder. Og hvem hatt var det fullkomlig? Jo, det rønt seg okken fra synd. Det rønt seg okkara hjärsta fra synd. Det brøtt i okkara hjärsta. Det brøtt i okkara hjärsta. Halleluja. Det brøtt i okkara liv. Så er det Jesu blå teker bostor bevusthøyden av synd og avrattvis i okkara liv. Det gjør til at vi kan stå framfor God. Høyle, lydaleis, røyn, rattvistgjør for God. Halleluja. Og Bibelen sier her i kapitel 20, Hebreerbrevet kapitel 20, vers 22. Her stender så lät i okken ta stå fram, eller så lät i okken stå fram vi sånn hjärsta, og i fotlar troar vi så, vi gjørston, og i røntsa fra ringar samvisko, og ligamon, og i 2 i røyne vattnet. Lät okken stå fram for God, vi gjørston som røntsa fra ringar samvisko. Halleluja. Halleluja. Jesu blå tar røntsar for allari synd. Ta brøyder okkara liv. Ta brøyder okkara liv. Halleluja. Halleluja. Lær oss lukka færa til et annet skriftsted øysene. Og det er fra Apostelsøvnen. Apostelsøvnen kapittel
kapitel 15. Apostlagärningarna 15. Halleluja. Nu Hebreerbrevet kapitel 9 og vers 14. Her løser vi et øyesnitt her at Jesu blod, det sender hvordan mengan møyre skal ta ikke Jesu blod, eller blod hansara. Røns okkom fra deion verskon til at tjena hinnom livande gode. Blod Jesusar røns okkom fra deion verskon til at tjena hinnom livande gode. Nå, jeg kunne nevnt for seg at vi har ikke livet under her gamle offerskipan som jødene levde under. Men kanskje du lever under en gamla religion. Kanskje du lever av, eller kanskje du lever under en religion som du selv har gjort deg. Kanskje du røyner at taknas gode vi verskon som du selv har stått opp framfor gode. Kanskje du røyner at bygge til en egen rettvise for gode. Kanskje du kallar dig selv en kristnan. Tog du bort i en kristen land eller tog du har kristne foreldre. Jesu blod rensar okkon fra deion verskon til at tjena en livande gode. Jesu blod teker bort religion ur tvinn livet og gjør til en livande kristnan. Halleluja. Halleluja. Apostlagärningarna kapitel 15. Og vers 8. Det sender at vers 8. Her sender Gud som kjenner gjørstene. Gav tøymon vittnesbord til han, gav tøymon lyga vel som okkon heilig andan. Han gjør de unga mona okkon og tøymon, da han vid trunne røntseie gjørst og torra. Det som hender her, det at Peter grøyer fra hva hender i huset Cornelius her. Han prætgeie, og til å lese vid kapitel 20, Apostlagärningarna kapitel 20, da han prætgeie her for Cornelius og huset hans her, og da de blir frelst. Og han sier her, Peter sier her, at Gud, vers 9, Gud gjør de unga mannamon og tøymon og okkon, ta i han vi trunne røntseie gjørst og torran. Legg mest til at Guds ord sier her, tåsar her og i tatui. Guds ord sier her at Gud røntseie gjørst og torra. Og i tatui. Nå først i hans brev kapitel 8 vers 6 sier at blod Jesusar sonar Guds, eller sonar hansara, røntsar okkom fra allari synd. Og i nutui. Eller til en kontinuerlig streimur av røntsan i Jesu blod. Men ta i Peter tåsar her om hos Cornelius her, ta i teg blir frelst, da de blev endurfødt, da de mottog Jesus, så sier han her at Gud vid trunne røntseie gjørst og torra. Og i tatui. Og så er det det som henter ta og en menneske mottog Jesus. Det er det som vil hente og til løtene to mottog Jesus. Det er det at Gud, han vil røntse til og til løtene til mottog Jesus. Han røntser til og til løtene til mottog Jesus. Fra synd og fra rettvise. Halleluja. Og lät mig se att öjna för att rätt. Lät mig se att öjna för att rätt. Så det kommer till Jesu blod. Jesu blod däckar sig ens tivor till att ta bort synd. Till att rönsar från synd. Och till att rönsar från synd och en slugan hatt. Att du kan standa röjnor, rättvisor, höjlavor, lydaläsor framför Guds ansjön. Amen. Halleluja. Halleluja. Det er ikke øynene som filter. Jeg sier onker, ja, men det er i Kristus. Du kan ikke røse deg selv. Nei, jeg røser ikke meg selv. Mitt røs er utstångt. Men jeg kaller meg selv til det som Guds ord kaller meg. Jeg sier om meg selv til det som Gud sier om meg. Halleluja. Og i Kristus er det rønsan, ja. Utanfor Kristus er det ikke rønsan. Men i honom er vi rønsan fra synd. Halleluja. Amen. Halleluja. Nå, la oss lykke oss fære til 4 Korint. 4 Korint, brev kapitel 6. Halleluja. Åsbjørn kommer oss døyde et år vi har kommet kveld. Så jeg glemmer ikke at Jeras lunge av. Men her i 4 Korint kapitel 6, her tås av Paulus til samkomne Korint, og
Og han tåsar tar liv, åren, og at han hadde med til Jesus. Og han sier, 4 Korintbrev, kapitel 6, og vers 9, da sier han her, vet jeg, vita tid ikke, at henne i ørettviso skulle ikke arva rydgods. Vittlest ikke, hverste siløysingar, avgodadorskarar, eller hårkattlar. Hverste teg som leta seg bruka til synd, med nokturene, eller teg som gjer hessa synd. Hverste tjauar, havesjuk, eller drittjumenn, hverste bektalarar, eller rånsmenn skulle arva rydgods. Så sier han vers 11. Sluik vauro som jeg av tikkun. Sluik vauro som jeg av tikkun, sier han. Og så sier han her videre, men tid hava lærte tikkun tvåa, eller rønsa. Men tid hava lærte tikkun tvåa, tid våren halkan, tid våren rattvistgjørd, vi navne Herrans Jesusar og vi anda Guds okkara. Nu Paulus tåsar her hvert hei vauro, og hvert hei vauro våren, hvert hei vauro bliven i Guds rujtje, og i Kristus. Han tåsar her hvert Gud hei gjørst i tarra løyve. Han sier her, som jeg dikon, til vauro tjauar, til vauro hårkattlar, til vauro her synsne. Men nu, til jo ikke hæs langkur. Til hava lært dikon tvåa, sier han, til hava lært dikon røntsa, til våren halka, til våren rattvistgjørd. Det som jeg vil ha fram her vi her som skriftstunden her, det hvert tøyn samløyge i Kristus. Hvert tøyn identiteter i Kristus. Hvert identifiserer til vi. Sagt at tøyn identiteter som en kristen, som en gudsbaden, ligger ikke i hver til verst åren du blir frelstor. Det ligger ikke i tom synden som du gjør det åren til blir frelstor. Kanskje du vil være en alkoholiker. Bibelen sier her, nøkker at du kan være drittjemenn. Bibelen sier til at du ikke en drittjemenn. Bibelen sier til at du vært en halka av rattvistgjører for gode. Jeg sier du kanskje, ja, men jeg har en trobløyger av drittjeg på min liv. Ja, men det ikke det som du sier Bibelen. Bibelen sier til at du hans rabatten. Bibelen sier til at du rattvist i hans herre. For din identiteter. Halleluja. Börja och kalla det till som Guds ord kallar det. Amen. Halleluja. Till har lärt det kon tvåa. Jesus blev reinsar från allari synd. Jesus blev tagit bort ur det gamla livet. Jesus blev givet ett nytt liv. En ny början. Så lycka för vi med ösen till Apostelsen kapitel 2. Till avvärst jag sucha ta och här hendingen som Peter själv gröjer från här kapitel 15 som vi läst på ett åren. Men i Apostelsen kapitel 2 läser vi om ta Peter fer till hos Cornelius och predika och ta det blir frälst. Men i vers 11 Apostelsen 2:11 här händer det här att Peter får en uppenbarelse. Han får en sjön. Och han ser dyr komma ner av himlen och Gud säger vi han ska drepa och äta. Och läser jag det bara sen det från vers 11 och det sender att han as Peter så himmelen öppnan och närka ont och stóran duk dela nior bunte var i hotnen fyra tøy och det var sukt nior av hjørna. Och i tøy var öll fyrføtt dyr och skritor järnar och fuklar himmelsins. Rødt ljóa til hansara røys til Peter drep og et. Men Peter sværa minni enn så herre aldri har vi eten eka vannhøylagt eller urøynt. Oppatter og fer ljóa i rødt til hansara. Det som Gud hever røynsa måst du ikke kalla vannhøylagt. Husk man setningen her. Det som Gud hever røynsa måst du ikke kalla vannhøylagt. Men min spørning hvordan kallar du det sjálvan? Hvordan tåsar du om det sjálvan? Om det verk som Gud gjør stå ut der? Men som jeg sier, hva skal at akkara reus utstakt? Det er ikke jeg som reuser meg sjálvan ta jeg sier til at jeg røyn og røntsavur og rattvistgjør for Gud. Til verk Jesus er og hans er aløyna.
Bibelen sier til at vi er frelst vid trygg, og det er ikke akkurat selv, det er ikke akkurat verskon. Men hinne veien sier Bibelen her at det som God hever ransa, det som han hever halka, det skulle vi ikke kalla for vannhøylagt. Hvordan kallar du det selv? Du kanst stå framfor God, du som er mottid i Jesus, inn til hjärsta, du som er frelst eller frelst, du kanst være framfor God i det, vi dirve, og du kanst si av God, God, takk for at du hever ransa meg. Takk for at jeg er rattvistgjør og røyne for Arsantoine. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Det stender i Apostelsønnen kapitel 15 som var i Johanne. Det stender at han gjør det ångan mon og åkken tøymon, da han vil trunne røntsa gjørståra. Det er vi trygg til vi røntsa fra synd. Det er vi trygg til fast en nytt liv i Jesu. Det er til vi trygg mottekker Herren Jesus Kristus inn til hjärsta. Halleluja. Og han, God gjør ångan mannamon. God teker i møter øynene kvarjen som kommer til Jesus. Årstuk først menneske kan komme til Jesus og møte han som sin frelsere. Amen. Vers 11 sier Peter Øysene, vi trykker jo at vi vil ha frelster av nøye Herrens Jesus her, vid lika vel som tøyer. Amen. Av nøye Guds vi er frelst, og det vi trykker Herren Jesus Kristus. Så du kan komme til Jesus kvöld, du kan mottakke Herren Jesus Kristus inn til hjertet om du aldri har gjort det. Så kan du komme til hans her kvöld, og du kan mottakke han som din personlige herre og frelsere. Men det verset som vi leser fra 4 Korintbrev i kapitel 6, det stender her at når tid har lært det til kontvåa, tid har lært det til kontvåa, til det var en halka, rattvistgjørt. Du kan også i kvöld lært til tvåa, lært til rønsa, og Jesu dyra blåe. Amen. Halleluja. Halleluja. Og i Jesu navn, jeg får gjøre året i rettur til oss, Bjørn. Takk for det.